Hva drømmer du om? Hvis du kunne fått oppfylt en drøm, hva den? En drøm om å få mammakroppen tilbake, kanskje? Det i alle fall en drøm som veldig mange kvinner har. Men hva det å få mammakroppen tilbake? Hva det liksom å få min kropp tilbake og eie sin egen kropp igjen? Det forskjellig for veldig mange. Og du har dine drømmer, og venninnen din har sine drømmer. Men sett ord på hva dine drømmer? Hva det å få mammakroppen tilbake for deg? Du har forskjellige deler av mammakroppen, eller forskjellige ting som man setter merke til, og som man ønsker at skulle funke bedre med sin mammakropp. Noen ønsker det mer utseendemessige. Du kanskje ønsker det at kroppen skal fungere litt bedre, at ikke du skal ha smertene. Kanskje du ønsker at du skulle hatt litt mer kontroll, litt mer energi, litt bedre selvtillit. Det mange nivåer av det å ha mammakropp som fungerer. Men en ting som nøkkelen, eller som koblingen mellom alle disse punktene, det at mammakroppen, den må henge sammen, og den må fungere. For fungerer den ikke, får du ikke selvtilliten. Fungerer den ikke, får du ikke holdningen. Fungerer den ikke, har du jo smertene. Og fungerer den ikke, så ser den kanskje heller ikke så bra ut. Og for at mammakroppen din skal funke, så må den være en enhet. Det hjelper ikke at du kan løpe fort hvis ikke bekkenbunnen din holder. Det hjelper heller ikke at du kan løfte tungt hvis smertene i ryggen din kommer. Det hjelper ikke at du har en sterk mage hvis magen din fortsatt står ut. Og du må gå med den store kjolen som du egentlig ikke hadde lyst til å ha på deg, og derfor ikke følte deg fantastisk, og derfor ikke tok litt av selvtilliten din. Det å henge sammen, og det å fungere, en viktig brikke i alle faktorene med det å få mammakroppen tilbake. Det aller viktigste for meg at man får en mammakropp som funker. Og det det jeg jobber mot hver eneste dag. Og jeg så glad for at jeg får lov å hjelpe så mange kvinner med å få deres mammakropp tilbake og få vinne deres drøm tilbake. For det å kunne løfte barnet sitt, som kommer løpende, uten å få vondt i ryggen. Det å kunne stå på en fotballkamp og heie, uten at ryggen knekker av, og du kjenner at bekkene verker, og du må bare gå og legge deg igjen når du kommer hjem igjen. Det å orke å være med ut på lekeplassen og leke, fordi at hodepinnen, den ikke der mer. Det en kjempeviktig brikke for at man skal være lykkelig. Det også en viktig brikke for at man skal få tilbake styrken og stabiliteten i kroppen. For har man ikke styrke og stabilitet, så får man smerter. Men har man smerter, så får man heller ikke trent styrke og stabilitet. Og veldig mange som kommer til meg søker fordi at de føler at magen den bare står ut. De ser fortsatt gravide ut, de kommer med smerter. Og de lei av å gå med de store genserne. De lyst til å gå med den fine kjolen som henger i skapet. Men den mammamagen den lystrer ikke. Og det vanskelig å få trent fordi at lekkasjene bare kommer. Og igjen, kroppen må fungere. Visste du at bekkenbunnen din og magemusklene dine henger sammen? At hvis ikke bekkenbunnen din tett, så får du heller ikke magemusklene dine til å jobbe riktig. Og ved at du har sterke magemuskler, og ikke en sterk bekkenbunn, så får du gjerne mer lekkasjer. Og det var jo ikke det vi drømte om. Det jo ikke det å få mammakroppen tilbake. Det å ha mammakroppen tilbake, det jo ikke å gå med bind eller truseinnlegg, fordi at man redd for lekkasjer.
og at man kvier seg for å drikke ekstra mye vann, selv om man tørst, fordi man redd for at man skal tisse på seg. At man redd for å møte veninner. Man går på do hyppig fordi at man redd for at det ikke skal holde når man får den latterkula. At man kvier seg for å bli syk. Man planlegger ikke å bli syk, men når hostekulene kommer, så det så immer kjipt, for ingenting funker. For bekkenmunnen din, den bare... Den funker ikke, den ikke der. Den, du prøver å knipe, men den funker jo ikke. Men du må bare gjøre litt forsiktig, for da kan drømmen din oppfylles. For får du kontroll på bekkenmunnen din, så vil også magemusklene dine lystre. Og vil magemusklene dine lystre, så vil magen din bli flatere. Og du kan faktisk slanke deg flere kilo, uten å slanke deg gram. Bare fordi at du klarer å bruke magen din riktig. Og ved at du bruker magen din riktig, så jeg sikker på at du kan løpe veldig mye lenger. Både fordi at du klarer å hjelpe til med bekkenmunnen, men også fordi at det å bruke bekkenmunnen og mage gjør at pusten din fungerer, og kondisen din blir bedre. Og får man kondisen i gang, så det lettere å trene. Får man styrken på plass, får man binde kroppen tilbake, så det lettere å trene styrke. Og trener man, så jeg helt sikker på at du også vet at da kommer energien. Og kommer energien, så kommer positiviteten. Og kom positiviteten, så kommer den selvtilliten. Den du hadde lyst på. Og da det kanskje ikke så farlig at man har noen kilo ekstra. Men hvis man kjenner at man energisk, hvis man kjenner at kroppen funker, at man smertefri, at man tett og energisk, og man føler at holdningen strutter, da gjør det kanskje ikke noe om man har den lille bilringen. Og uansett så vil jo den bilringen få bein å gå på når du begynner å bruke kroppen din riktig. For når du bruker kroppen din riktig, så blir det ikke så himla tungt å bruke den. Og da får du oppfylt mange drømmer. Da får du oppfylt det å ha mammakroppen din tilbake. For en bekkenbunn som ikke smerter, en bekkenbunn som funker, en bekkenbunn som gjør at du har lyst til å ha sex med mannen din, den fin. En mage som ikke står ut, men som sterk og stabil og solid og holder ryggen din oppe, det en mammakropp som funker. En smertefri kropp. En som kan løfte, en som kan bære, en som kan gjøre hva han vil. Du kan bli med på trampolina, du kan hoppe, du kan le, du kan nyse, og du føler deg fantastisk. For holdningen din rak, og kondisen den der. Det en mammakropp som funker. Og du kan oppnå den mammakroppen. Du kan få tilbake mammakroppen din. Men det ikke gjort i dag. Du må ta små steg. For du må huske at du har lånt bort kroppen din. I 9 måneder, hvis du har 1 barn, og enda flere, om du har flere barn. Og det ikke bare under svangerskapet du heller har lånt den bort. Du har lånt den bort i varselperioden også. Og du forventer ikke av noen andre at de skal klare ting. Og at de skal bli fit for fight på 1, 2, 3. Det samme kan du ikke gjøre med deg. Men tar du 1 steg om gangen, så kan du klare det. For på samme måte... Så det å gå komme seg opp til 5. etasje ganske tungt. Hvis det ikke noe trapp, og ikke noe stige, og ikke noe heis. Så det også veldig tungt å få mammakroppen tilbake på 1, 2, 3. Men tillater du deg å gå trappen? Tillat deg å gå 1 og 1 og 1 steg. Tillat deg å ta 1 og 1 bit. Gjør 1 og 1 jobb. Da kommer du til å få mammakroppen din tilbake. Og jeg vet
For jeg har vært der. Jeg har prøvd å gå opp til 5. etasje. Uten trapp, uten heis, uten stige. Det gikk ikke. Men tar man steg for steg for steg, så funker det. Det gjorde det for meg, og det gjorde det for mange kvinner som har vært og besøkt meg på min jobb. Og ditt første steg, ditt første trappetrinn, kan du få nå. Helt gratis. Gå inn på mammaklinikken.no/bekkenbunn. Og så laster du ned de 3 gratis videoene for å få kontroll på gulvet ditt. Få stabiliteten på plass. Få bekkenbunnen din på plass. For uansett om du vil ha gjort noe med utseendet, med selvtilliten, med styrken, med lekkasjene eller med smerten, så må gulvet ditt og stabiliteten din være på plass. Jeg lover deg. Og jeg vet at du har prøvd å knipe. Og jeg vet at du har gjort så godt du kan. Men du må begynne litt lettere. For du har prøvd å ta en og en etasje om gangen, og det funker ikke. Du må ta 1 og 1 steg. Så gå inn på mammaklinikken.no/bekkenbunn, og så laster du ned dine 3 videoer, sånn at du får begynt å ta steg 1, 2 og 3. Nei, du har kanskje ikke kommet opp til 1. etasje engang, når du er ferdig med de øvelsene. Men du har gjort 1 steg lenger enn det du gjør ved å bare sitte der. Og jeg vet at de øvelsene funker. Og jeg vet at de videoene også funker som du får. For det har mange kvinner fortalt meg allerede. Jeg ønsker at du skal få oppleve din drøm om å få mammakroppen tilbake. Være seg om det er utseende, smertene, lekkasjene, selvtilliten eller styrken. Din mammakropp, din drøm om din mammakropp, den kan bli virkelig. Du må bare starte i dag.